Dette fortellingen om en jente som bodde I en liten by rett ved havet. Ingeborg het hun. Hun hadde en kjole. Den var litt for kort og ganske slitt. Men hun var veldig glad I den, for hun kunne godt like kjoler. Hvert år I september var det en stor fiskekonkurranse der hvor Ingeborg bodde. Den som fanget den største fisken vant en stor pokal og mange tusen kroner og fikk bilde I avisen. Den som fanget den minste fisken fikk også bilde I avisen, men bare en liten pokal. Ingeborg pleide å være med på konkurransen. Hun skulle jo fiske uansett. Og hun tenkte at hvis hun virkelig hadde flaks, ville hun kanskje vinne. Men hun vant aldri. Og det var kanskje like greit, for hvis en kjempestor fisk bet på hennes stang, ville den antagelig brekke. Så gammel var stangen. Ikke den største fisken I konkurransen akkurat, men... Ja, det heller ikke den minste. Ja, hverken spesielt stor eller spesielt liten. Nei, mellomstor. Litt senere fikk han som hadde fanget den største fisken en stor pokal og mange tusen kroner. Han som hadde fanget den minste fisken fikk en liten pokal, men ingen penger. Men ingen brydde seg om den. Alle var opptatt av fisken til Ingeborg. Ja, hverken stor eller liten. Og hvor mellomstor den var. Nei, den ikke stor. Folk fra TV og aviser tok bilder av Ingeborg og fisken. Når skjønte du at fisken var så mellomstor? Det var først når alle de andre fiskerne sa det. Hva følte du da? Da ble jeg litt glad. Vi gjør igjen derfor aus, dass das Ufer den Täter gekannt hat. Harry, vi brauchen den. Hei! Hei, Ingeborg. Det var da lovlig sent du kom hjem. Ja. Men du har med den fisk. Det jo fint, for da kan vi jo spise den til middag. Denne fisken skal vi ikke spise. Den skal jeg ha og vise frem. Ja vel, ja, hvis du sier det, så da kan du spise noe annet. Og da det klart for ny hende. Den kvelden var Ingeborg I nyhetene på TV. De viste frem Ingeborg og fisken, og en reporter fortalte om det usedvanlige som hadde hendt. Så begynte det å ringe I telefonen. Det var folk fra TV som ville at Ingeborg skulle komme I studio og prate om fisken og vise den frem. Det var folk fra blader som ville komme hjem til henne og ta bilder og se hvordan hun hadde det. Og det var aviser som ville ta flere bilder og skrive om hvordan livet til Ingeborg hadde forandret seg etter at hun fikk fisken. Og alle ville betale Ingeborg for å gjøre disse tingene. Men hva har du tenkt å gjøre med pengene? Vel, hvis jeg får en del penger, kunne jeg tenke meg å kjøpe kjoler. Burde du ikke bruke pengene til noe fornuftig? Til en sykkel eller til tannlegen eller kanskje sette dem I banken? Nei. Jeg har aller helst lyst til å bruke pengene på kjoler.
Vel, hvis det det du har lyst til, så synes vi du skal gjøre det. Ingeborg dro rundt med fisken. Og du, Ingeborg, har med en fisk. Hun var på TV og I blader. Fisken hadde det veldig fint, for hun sørget for at hun fikk mat og friskt vann hele tiden. Interessant. Det du sier der, interessant. Ingeborg spiste på restaurant og kjørte taxi. Og ingenting av dette måtte hun betale for. For alle pengene hun fikk, kjøpte hun kjoler. Til slutt hadde hun over 100. Over 100 nye, fine kjoler som var hennes og lang nok. Slik fortsatte det I flere uker. Men en dag hun var på TV og fortalte om hvordan livet hennes hadde forandret seg, var det en TV-dame som så ned på fisken og sa «Jeg synes egentlig den litt stor». «Nei, den helt mellomstor. Det sier alle, og spesielt de som greie på det, og som har fisket I mange år». «Vel, du har sikkert rett. Jeg ikke noen ekspert på fisk akkurat». «Den faktisk litt grann stor. Den litt mer stor enn liten». «Ja, jeg kan se det, jeg også. Den bittelite grann stor». «Ja, vi beklager teknisk feil, og kommer straks at ende med gamle episoder av Derek». Og ganske riktig. Fisken var blitt litt grann større. «Den blitt stor, ja». Den hadde jo ikke fått svømt noe særlig den siste tiden, men hadde spist like mye så den hadde lagt på seg. En fylle bøtta, ja. Mellomstor gnome. Neste dag stod I avisen at verdens mellomste fisk ikke var det lenger. Og det var ikke noe bilde eller noen ting. Og Ingeborg fikk ikke penger for det. Ja, ja. Skal vi spise den da? Fisken trenger trim. Det det som problemet. Etter en uke ringte Ingeborg til TV og fortalte at hun igjen hadde verdens mest mellomstore fisk. Du, det vi ikke så veldig interessert I lenger. Vi litt lei akkurat denne fisken. Det så mye annet som skjer. Nå har vi en mann som eier en ganske kort giraff. Så ikke ring igjen. Hei! Hey! Unnskyld. Giraffen? Ingeborg ringte rundt til avisen og bladene, men ingen var interessert I den mellomstore fisken lenger. Ingeborg gikk ned til sjøen med bøtta. Hun tenkte på å knekke nakken på fisken og rense den, så kunne de ha den til middag. Men det var litt dårlig gjort. De hadde tross alt opplevd mye sammen. Angrer du på at du ikke satte pengene I banken, Ingeborg? Nei, jeg har jo over 100 kjoler. Så du ikke noe trist da? Nei, jeg egentlig kjempefornøyd. Så fint. Det viktigste at du fornøyd.